Hallo kjøkken. Faen, du er i form jo. For blaut som er blaut. Ja da. Flat og jævlig. Jeg får oppkarbinga I rundeverket. Akkurat nå så føler jeg meg flatere. Har du kjørt lavt I siste, eller? Ja, veldig I forhold til off-season, eller sånn, og innspurt mot konkurranse, så veldig lavt siste. Kjenner jeg på både hodet og kroppen. Lange dager på arbeid. Du høy eller lav I klasse? Lave. Du lave du også? Ganske langt ned, ja. 1,72 vet jeg. Nei, eller Martin på fjeppet. Ja. Og roingen da, 1000 meter, det langt. Jeg har kjørt den to runder på den, sånn på 95%, så vil ikke røpe noen resultater, men det ganske bra an, ja. Du gjør det? Ja. Kondisjonen ikke det verste for min del, mer at jeg kanskje veier 10-15 kilo mer enn mange andre, som utgjør at jeg ikke har greit så mye på styrkemomentet. Og så legger du dips under skinsen da? Jeg håper midt på treet, eller litt over det, håper jeg. Men det gjør det litt vanskelig når du tung. Hvor mye veier du da? 380. Du veier såpass, ja? Ja. Da har du litt mer å løfte på enn Thomas, for eksempel. Ja, det akkurat det, da. Men altså, det jo sånn man gjør det til det. Ja. Jeg har noe valgt det selv. Jeg kunne jo tillate meg å gå med mye vekk, men da har jeg måtte ta masse og så. Hvor mange dips og kins tror du at du ligger på en sånn tid? På en god dag? Tørs ikke å røpe norsk. Nei. Har ikke vært så voldsomt på å teste maksreppen og sånn, eller trent I forhold til syreterskelen da. Mm. Så det jo helt ute fra hos dommerne. Jeg aner ikke hvordan de dømmer. Jeg har aldri prøvd kins I konkurranse før, og føler ikke meg som den beste I kins akkurat, eller... Så jeg får opp I hvert fall roinga. Det ble en stor overraskelse, og fysikken treffet, så håper jeg gjør det bra. Styrkemomentene får være av. Ta det sånn det kommer. Ja, ja. Rive av det t-skjort da, får vi se oss I formen her. Jeg var så fløy, vet du. Nei. Fløy, da. Hva skal stå på en scene for mange mennesker nå snart? Se det, ja. Har du lagt på deg mer siden sist, eller? Nei, jeg vekta nøyaktig samme, egentlig. Ja. Ja. Det bra form, altså. Blodåret på magen og greier. Jeg trener litt mer på formen på lørdagen. Var du på det så lenge, eller? Ja, jeg har holdt på helt siden hele våren. Holdt. Og du har vært I form hele tiden? Ja, holdt lagt meg noe fint, I hvert fall litt. Holdt ikke tillatt meg ettersom det har vært sommer. Ja, ikke sant? En grei sommerform da. Jeg håper jeg tillater meg litt mer I vinter nå og bygger jeg fremover. Sånn at det blir mer konkurranse videre. Jeg tror ikke det blir noe mer atletikk på meg. Det blir classic eller bygging? Men ikke med første eller jeg skal ha god tid. Ta med årskilt, det stresset, ligga rolig og behagelig. Ja. Blir det NM også, eller? Ja, skal være med NM. Så... Forhåpentligvis nordisk også? Sånn både og... Jeg har jo selvfølgelig håp på det, og jeg klarer ikke å si nei til det hvis jeg får muligheten, men... Så har det godt vært ferdig etter NM og nå. Ja. Du litt lei? Ja, altså... Savner sånne ting som... Som jeg spiser off-season, da. Det jo ikke noe usunt for det. Jeg koser meg hele gang med rundstykker og nysgjegg og sånn der, I stedet for å må ha en strikte... Ja, for du har vært på dietmat en lang stund nå, da. Ja, altså, unna meg noe I ny og ned, sånn I syden, og spiser litt is og sånn. Det veldig lite, ja. Blir godt å bli ferdig. Ja. Jeg frem til jula, da. Alle juleripa og... Trille frem etter ja, morgen. Hei, Sann Heidi. Hei. Da får vi se deg på scenen igjen, da. Godt spørsmål. Ingen planer?
hoppe om 2 år. Men jag vet inte. Ja, blir det här i Norge då eller blir det utomlands eller vad tänker du? Gärna annan. Annan och gärna kommer vidare till Nordisk. Det hade varit. Du tränar bra någon eller? Nej, det gör jag inte. Jag tror att jag får vid likhåll. Jag skrudde lite upp att det har varit.